Hallo alle sammen, Sandra her, og nå tenkte jeg å vise dere hva jeg fikk til jul i år. Jeg har gjort det her på kanalen alle de siste årene, så jeg tenkte jeg skulle fortsette tradisjonen. Og før jeg går i gang med å vise dere gavene mine, så må jeg bare si at jeg er fullstendig klar over at jeg fikk mye mer enn det kanskje mange andre får. Og jeg er utrolig takknemlig for alt jeg fikk. Jeg setter så stor pris på hver gave, og jeg vet at jeg er veldig heldig som har muligheten til å få så mange gaver. Og jeg kan begynne med det jeg fikk av mamma og pappa, for av de så fikk jeg ganske mange gaver. Og i den første gaven så var det litt treningstøy. Jeg fikk en langarmet treningsgenser. Jeg har en god del t-skjorte, så jeg synes det var ganske greit å få noe med langarmet, fordi det blir kaldt utover vinteren, og da er det greit å ha langarmet når jeg trener. Så fikk jeg også 3 par med treningssokker. Jeg fikk et rosa par, et svart par og et hvitt par. Og fra mamma og pappa så fikk jeg badesko og en pyjamas. Og denne pyjamasen her er helt fantastisk myke, det kjennes ut som et teppe. Og til denne pyjamasbuksa så fikk jeg også med matchende sokker. Så nå kan jeg bare være utrolig komfortabel hele vinteren, og det gleder jeg meg masse til. For jeg fryser veldig lett, spesielt nå om vinteren, så da kommer jeg til å sette så stor pris på en varme pyjamas. Den 3. gaven fra mamma og pappa, det var en skjermbeskytter til telefonen min. Den skjermbeskytteren jeg har fra før av, den begynner å bli litt ødelagt, så han detter av telefonen min hele tiden. Det synes jeg ikke er så trygt, og i tillegg så kommer det masse luftboble. Så da fikk jeg en ny skjermbeskytter, og det trenger telefonen min veldig mye. Den nest siste gaven fra mamma og pappa, det var en bok, og det var Library of Souls av Ransom Riggs. Og denne boka er den 3. og siste boka i Miss Peregrine-serien. Og denne serien her skal bli en Tim Burton-film som kommer neste år, og jeg gleder meg så masse. Jeg har lest de 2 første, men enda ikke denne, så den gleder jeg meg veldig masse til å lese. Den siste, men absolutt ikke minste gaven jeg fikk fra mamma og pappa, det var en stor pute. Dette her, det er en hotellpuda, og jeg har hatt så lyst på det, fordi det er så kult, og de er så store. Så nå fikk jeg en svære puda som kan fylle hele senga mi, og jeg gleder meg veldig, veldig masse til å bruke den. Av lillebroren og lillesøsteren min, så fikk jeg The Sims 4. Og jeg har ikke hatt Sims siden Sims 2. Jeg vet ikke om jeg tør, fordi jeg husker at Sims tok veldig mange dager, timer, år og minutter ut av livet mitt. Og av lillesøsteren min, så fikk jeg litt julepynt, som hun har lagt selv. Jeg fikk 2 sånne hjerter, og så fikk jeg også noen epler som kan henge sånn som dette. Av farmor og farfar så fikk jeg en sjokolade, eller islandsk sjokolade, i tillegg til 500 kroner, som kommer veldig godt med. Og av mormor og morfar så fikk jeg også 500 kroner i en konvolutt. Så fikk jeg også et gavekort på 300 kroner, og dette fikk jeg av tanten min, søskenbarnet mitt og faren hans. Av en annen tante og av onkelen min så fikk jeg Naked 2-palettet, og jeg har veldig lite øyneskygger, så dette her var ganske greit. Jeg håper at jeg kan lære meg å få til bittelitt grann av sminke, fordi som dere kanskje vet, så er ikke jeg særlig flink til sminke. Av julenissen fikk jeg mitt 5. par med sokker denne jula, og disse sokkerne er rosa og fra Kari Tråd. Helt til slutt så gjenstår gaver jeg fikk fra venner, og i år så ga jeg gaver til og fikk gaver fra 5 venner. Og den første av de, det var Maria som er ei i klassen min, og av henne så fikk jeg en veldig kul kopp som kan ha både drikka og kjeks. Som vil si at jeg kan drikke te eller kakao samtidig som jeg spiser kjeks, og jeg trenger ikke bruke begge hendene, som er ganske, ganske kult. Og i tillegg til denne så fikk jeg en jordbær leppepomade fra The Body Shop. Av Benedikte, som er ei annen veldig god venninne i den nye klassen, så fikk jeg en rosa nøkkel dørstopper, og denne her den kan holde enten min dør eller hennes dør åpen, sånn at vi kan stå og snakke sammen i dørene våre, for vi bor rett over gangen for hverandre, som er ganske kult. Så fikk jeg også en annen veldig rosa ting, og det var et rosa agebrett, så nå håper jeg bare det kommer litt grønn snø, sånn at jeg kan bruke dette, for det begynner å bli alt for lenge siden jeg har rundt i snøen, og selv om jeg er 18, snart 19 år, så kan jeg fortsatt bruke et sånt her. Den siste tingen jeg fikk fra Benedikte, det var en pakke med brownies, som jeg gleder meg veldig masse til å lage, fordi brownies er veldig, veldig godt. Av en annen venn, Fredrik, fra den gamle klassen min, så fikk jeg en sløyfe.
Den nest siste gaven jeg fikk i år, den fikk jeg fra Isabel. Og av henne så fikk jeg sånne veldig, veldig kule lys som jeg kan snu opp ned, og så lyser de. Og av Isabel så fikk jeg en Harry Potter fargeleggingsbok med utrolig masse fine tegninger inni. Selv om jeg er litt redd for å ødelegge boka med å farge inni her. Helt til slutt har jeg den aller siste gaven jeg fikk til jul i år, og den fikk jeg av Annelie. Og av henne så fikk jeg to bøker. Den første, det var A Monster Calls av Patrick Ness, som har masse fine tegninger i seg, og som jeg har hatt lyst til å lese kjempelenge. Og så fikk jeg også The Art of Being Normal av Lisa Williamson. Og denne boka her, den høres utrolig interessant ut. Og jeg kan faktisk legge med en Goodreads-link til alle de tre bøkene jeg fikk nede i infoboksen, i tilfelle dere har lyst til å lese om de. Den siste tingen jeg fikk fra Annelien, og den siste tingen i videoen, det er en svart vannkoker. Og denne her kommer jeg til å få masse bruk for jeg er veldig glad i te, og jeg er også glad i kakao og andre varme drikker. Og da er det ganske greit å ha varmt vann, og varmt vann, det kan jeg lage i en sånn her. Men ja, det var alle julegavene jeg fikk i år. Jeg setter så utrolig stor pris på alle sammen, så tusen, tusen takk til alle som kjøpte julegaver til meg. Jeg håper alle sammen får en fantastisk fin romjul videre. Fortell meg gjerne en ting du fikk til jul i år nede i kommentarfeltet, og utenom det så snakkes vi veldig, veldig snart. Ha det bra!